God morgen, folkens. Nå skal vi på årets første skitur. I hvert fall på nattursnø. Så nå skal vi på ski, og det blir faktisk utrolig deilig. Det gleder vi oss til. Så nå blir det skitur på nattursdelen. Da klokka 7. Jeg starter dagen med alltid litt morgengym, som litt styrke. Så ja, vi skal kjøre noen mageøvelser. Jeg har gått gjennom oss når hjemme, så må se hva vi hjelper litt i gang igjen. Og så blir det frokost, så da vi våken og klar for en ny dag, så får vi se hva den dagen her bringer. Men jeg er trøtt ut. Oi. Kjører jeg på foran, litt sånn morgengym, som vi kaller det, som ble innført for noen år siden. Så ja, det er en fast ting vi kjører på samling, så synes det fungerer bra, men nå er jeg så stiv i magen nå fra tidligere, så det var tungt. Men sånn er jeg, så nå er det frokost og langtur. Så ja, det er neste på planen, så nå blir det egentlig oppkommet seg på økt, så jeg tror vi snakkes ute. Wake up every morning with drive, been on the grind, know I had to survive, we had to win, started from the dirt and the rubble, I had to be the needle that was popping your bubble, letting the air out, walking with a cool 25 kilometer, det er langt det, Tomma. Ja, det var hardt. Så nå skal vi kalle en første økt, og nå skal vi komme oss inn og ta oss en dusj og få oss noe mat. Så pyntet meg i dag og tok meg den fineste bøffen jeg fant. Så nå blir jeg lunsj. Da har jeg hoppet ut av dusjen og held på å skal skifte meg nå, for nå er det... Ja, det er torsdag i dag. Vi har hatt noen gode økter som dere har fått sett. Og i dag så har jeg våknet, startet dagen med morgengym som vanlig. Og har hatt... Ja, jeg har faktisk bursdag i dag. Utrolig nok. 24 år og ja, snart halvveis til 50, så... Ja, hva skal man si? Vi har feiret dagen på best mulig måte med intervall, så dere kan få noen klipp fra hardøkta vi har hatt. Så ja, nå skal vi egentlig bare spise middag, og så skal jeg få litt behandling, og så skal jeg finne senga. Så egentlig en perfekt bursdag. Så jeg skal gjerne filme mer, men jeg har ingenting å filme. Det er her jeg ligger på samling i senga og ser på økt, og så spiser jeg, og det er stort sett det jeg gjør. Men det kommer jo i helg, og da kan jeg gjøre at det blir litt mer ting som skjer, så vi får vente å se. Men nå skal jeg i hvert fall gå og stikke og få meg noe mat, og så snakkes vi litt senere. Da setter vi oss i bilen, og nå skal vi ture hjem til Trondheim. For det er tross alt avslutningen på samling, så vi skal hjem, og vi skal slappe av litt, skal trene i andre økt, og så
får vi se. Men vi avslutter på samlingen på Lillehammer. Så ja, jeg tror egentlig biltur har skjedd, så vi turer hjemover, og så ses vi hjemme i Trondheim. Jeg vet ikke hva som blir å skje helga, men at det blir en rolig helg, det blir nok, så med litt trening. Så vi snakkes i Trondheim, folkens. Skal vi inn? Kanskje. Ser du noe da? Nei. Ser du litt hvor du går og sånn? Nei. Ok. Nei, jeg gidder ikke folk her nå. Nei. Nei, jeg håper ikke, ass. Herregud, det er jo korona. Ja. Å. Herregud, så mye styr. For en gave. Det er mystisk, ja. Ok, vent litt her. Nå må jeg bare gjøre en ting. Jeg tror du fikser veggen, da. Nei. Jo. Oh my god! It's a new house! Hallo, du fikser veggen, du. Hvordan har du gjort det? Hallo! No, it's a new house! Så fint det var. I got a new house. Herregud, så fint. Skal jeg vise deg noe mer, da? Mer? Ok. Ikke si at du fikk sånn på kjøkkenet også. Kanskje? Nei, det gidder jeg ikke, altså. Hvorfor det? Hvis du har gjort hele kjøkkenet også nå. Nei, det er greit ferdig, men... Oh my god! Do we got a new house? Herregud, kan jeg gå på da? Ja! Jeg vet ikke hva jeg skal si, for det er sånn... Det er faen fint, men det er jo syv som må gjøre det. Ja, det er støkt også. Men det er jo ikke ferdig da, vi må jo ha nye lys, og så må vi male ferdig, og så må vi egentlig bytte benkeplate, og så skal vi male flisen og sånn. Ja, vi kan jo fjerne dem her også. Ja, det skal vi. Har du gjort det helt selv, du? Nei, jeg har jo hjelp da. Det er jo din beste gaven, jeg. Det var så mye styre, så det føltes som om vi var på Extreme Makeover, og måtte skynde oss, fordi du var jo plutselig en time unna, og vi skulle og sprang frem og tilbake for å være ferdig. Ja, jeg kjappet meg, vet du. Jeg tenkte jeg skulle komme hjem litt kjapt, jeg. Kjørte jo lenge før jeg sa jeg skulle kjøre opp. Gjorde du? Ja. Jeg måtte jo kjappe meg. Snart er fornøyd. Ja, det er den beste gaven. Ok, men nå tror jeg vi sier at vi er fornøyd. Herregud, for en gave, da. Jeg var den beste gaven, jeg, folkens. Jeg har lyst til å ha bursdag hver dag, jeg. Det har ikke jeg lyst til at du skal ha. Å, faen meg. Ok, nå snakkes vi. Ja.